kontakten med hver enkelt elev, og ha nok tid til virkelig bli kjent, sånn at jeg som lærer kan gi eleven den aller beste oppfølgingen. Det burde være en selvfølge, og det er det her på skolen. Naturen, ja, det er en del av klasserommet. Skiløypa, som starter i skolegården. Vannet vi bad i, padler og fisker på sommeren, og går på skøyte på vinteren. Orienteringspostene i skogen, det urørte fjellet 10 minutter unna. Dette er mestringsarena. Vi får se elevene i en annen situasjon enn kun på skolebenken. Hver elev får utfolde seg, får bruke sine aller beste sider. Da får vi som lærere skapt enda bedre relasjon til barna og ungdommen. Det at vi har de her fantastiske omgivelsene, gjør at det er en drøm for meg som lærer å kunne undervise på en litt annerledes måte. Mulighetene blir flere. Arbeidskollegaene, hva skal jeg si? Det som i hvert fall betyr mye for meg, er at vi ler mye sammen. At vi gleder oss til å gå på jobb. Og så aksepterer vi at vi gjør ting forskjellig, at vi er forskjellige personer, og at det er greit. Vi er heldige som bor og jobber i en kommune med en solid økonomi. Det gjør at vi har godt og moderne utstyr som gjør undervisningen enda bedre. Varm maten på fredager er jo alltid noe å se frem til. Da spiser vi sammen, så går vi inn i helga på en fin måte. Og se gleden til en elev som jobber og jobber for å få noe til, og så lykkes. Det tror jeg er noe av det som gir meg aller mest, både som lærer og menneske. Da har jeg en god følelse når jeg drar til jobb.